5, 4, 3, 2, 1, kjør. 80. Lang 2 høyre pluss. Åpner. 80. Fem venstre, 80. Kort fem venstre, 50. Ja. To venstre, kommer her. Til fullt krøn, 80. To høyre, 50. Halvlang, to venstre, åpner, 80. Tre venstre, i tre høyre. I halvlang, fire venstre, i to høyre. To høyre kommer på neste. Til fem venstre. 100. Hårnål høyre her oppe. 80. Lang to venstre. Nyper. 80. Halvlang tre. Halvlang tre høyre minus. I to venstre pluss. 50. To høyre pluss. Stein inner. 80. Krøn til lang fire høyre. 50. Opps, to venstre. Stein ytter. Fire høyre og to venstre. Lang fire høyre. 50. Opps, to venstre. Stein ytter. Til fire høyre. Line 200. Kort, fem høyre, 80, der borte, 80, to venstre her, halvlang, to venstre pluss, line 150. Fire venstre på enden der, 80. Fire her? Ja, fire høyre i tre venstre, line 100, tre venstre her, line 100. Halvlang, fem høyre, 50, tre venstre, minus, åpner. Kommer der, 80. Fire høyre pluss, til fem venstre. Line 150. Ja, kom igjen. Fem venstre minus, til fem høyre minus. Fem venstre. Fem venstre, til fem høyre minus. Krøn til fire høyre. Krøn til fire høyre, i tre venstre minus, til tre høyre pluss. 50, fire venstre minus, line 100. Fire høyre pluss, til fire venstre. 50, tre høyre pluss, 50, to venstre pluss. Til halvlang fire høyre, 80. Fire her. Ja, halvlang. Kort fem venstre, 80, og så kort fem venstre, 80. Kort fem høyre, til fire venstre minus, line 80. Fem høyre, line 80, fem høyre i fem venstre, 80. Halvlang fire høyre, opp sniper tre. Nyper tre etterpå her. Til tre venstre pluss. Til halvlang fire høyre. Line 80. Kort fire høyre. 50. Fem venstre minus. 50. Fire venstre pluss. Line 100. Her. Ja. Tre høyre minus. 80. Lang tre venstre, 80. To venstre pluss kommer her, til tre høyre, 80. Fire venstre, til fire høyre, 100. Fem venstre minus, 150. Venstre på fullt krøn, 150. Slow fem høyre, 50. Og
halvlang 3 venstre pluss, 50 og 3 venstre pluss. Til halvlang 3 høyre pluss, nyper. En tar nyper. Til 4 venstre. 80. 5 venstre, line 200. Fem venstre ved sag, 100. Asfalt, kort 6 venstre, 100. Krøn 100 og trang hårnål, trang ved en venstre her, trang en venstre. 80. Ja, det går. 4 venstre minus i 3 høyre, 80. Venstre på krøn, 80. 5 venstre minus, line 200. Lang 6 høyre over krøn, 100. 5 venstre over krøn her, 5 venstre kommer der, line 200. 5 høyre minus over krøn, 150 der oppe. 4 høyre minus til 4 venstre minus over krøn. 80. Opps, en opps, trang en høyre her, trang en høyre, gjentar. Til lang 3 venstre minus. 80. 6 høyre, 150. Kort 5 venstre, 50, lang 3 høyre, åpner og nyper, 150, nyper. 2 høyre pluss til 4 venstre, 50. 3 høyre, line 100. Halvlang 2 venstre minus, kommer her borte, 50, 4 høyre, 80, fullt krøn til kort 6 venstre, 100, 4 venstre, 80, 4 venstre på neste til 3 høyre, line 150, 3 høyre her. 4 venstre til 5 høyre minus 100. 3 høyre pluss til 3 venstre. Line 80. 4 venstre 50. 3 her. 4 venstre, 4 høyre minus her. 50. 3 venstre pluss, line 150. 3 høyre pluss, der kommer borte, line 80. Slow 3 høyre til halvlang 3 venstre minus. Slow 3 høyre til halvlang 3 venstre minus, rolig litt nå. 30. 3 venstre, ned 50, trang 1 høyre. Trang 1 høyre I bånd her. 50. Halvlang 3 høyre minus til 1 venstre, til 1 venstre I bånd her. Ja. 50. Da snart I mål. 3 venstre pluss 80. 4 høyre pluss. Line 150. 4 høyre 100. 3 høyre pluss til halvlang 3 venstre nyper. 80. 3 venstre minus 50, 3 høyre stein ytter, line 100, opps 2 høyre I 2 venstre pluss, kommer der dere, line 80, opps trang 1 høyre, med stolpa her borte, trang 1 høyre, 80, 3 venstre kutt, line 80,
Trang en høyre, kommer der nere. 80, trang en høyre her. To høyre til kryp en venstre. To høyre til kryp en venstre. Line 100. Slow tre venstre I halvlang tre høyre der borte. I tre venstre igjen. 100. Tre høyre minus stein ytter. Ja. 50. En høyre I veidelet. Kommer det her? En høyre I veidelet. 50. Bra. To venstre minus til en høyre stein ytter. I en venstre. 50. Tre, kort tre venstre. Line 80. Fem høyre til halvlang fire venstre. I tre høyre pluss. Line 100. Trang tre høyre. Der borte. 80. To venstre. I to høyre minus. Her. Ja. Til tre venstre. To høyre til tre venstre. Sorry. 50. Tre venstre. Krøn. Nei, til, sorry. To venstre I to høyre. Kommer her borte. To ja. Venstre I to høyre. Halvlangt høyre minus her. 30. Tre venstre minus. 80. Tre venstre minus. 50. To høyre I to venstre. Kommer der. Til en høyre minus kryp. Her. 80. Trang tre venstre minus. Kommer her. Line 150. Oi, oi, oi. Det går. Trang, opps, trang. En venstre I bånd her. Til to høyre. Tre høyre minus. Stein inner til tre venstre over krøn. Line 100. Tre venstre ved bjørk der nede. Line 150. Litt forsiktig nedover her nå. Line 150. Slow fire venstre. 50. Halvlang to venstre ved stolpe der nede. Minus. Åja, faen. Her er vi mål. Ja, snart. Halvlang fire høyre, 50, trang en venstre, kryp her nede. Line 100 over mål. Seks høyre. Seks høyre over mål.